Den mekaniske kvinnen av Ingvar Andbjørnsen Det er Geir Morstad som leser. Kapittel én verdens uendelige tristesse banalt som opptakten til et av de dårlige dikta til min fiende Gregor. De tre orda hadde sprunget fram fra underbevisstheten, like brått som de møkkete duene når de kommer skjenende rundt hushjørnene utenfor kontorvinduene mine. Jeg var blitt sittende og la disse tåpelige glosene gli over leppene gang på gang mens jeg tenkte tanker i forskjellige gråtoner. Jeg betrakta telefonen på skrivebordet foran meg. En hvit plastgjenstand. Dusinvare. Millionvare. En helvetes dings av sammentrykte nøytroner og protoner. For litt siden hadde jeg hatt røret i handa, pressa det inn mot høyre øre. Verdens uendelige tristesse hadde kommet på meg bakfra da jeg slapp det tilbake på plass.